Bergen, natt til julaften 1992. Like etter klokken 3:30 begynner det å brenne i Åsane kirke. Etter kort tid står bare grunnmuren igjen. Atten timer senere. Metodistkirken i Sarpsborg brenner til grunnen. En brandmann omkommer under slukningsarbeidet. Disse to brannene var de siste i en lang rekke kirkebranner som herjet Norge dette året. Devil worship, all performed in the name of black metal in Norway. Politiet hadde få spor å gå etter, og menigheter over hele landet levde i frykt for at kirken deres skulle bli den neste. Første gang jeg hørte om Fantoftsbrannen, det var da jeg kom hjem fra ferie i Portugal. Og så første siden i Bergens Tidende om at min gamle stavkirke, vil si det på den måten, ikke fantes lenger. Så ville skjebnen det at som kriminaljournalist snakket jeg med politiet i en helt annen sammenheng og spurte av ren nysgjerrighet hvordan det hadde gått med den grønne steinen som var ved den ene kirkedøren i Fantorstav kirke. Jeg spurte rett og slett fordi at den steinen hadde betydd mye for meg personlig i oppveksten, for det var en sånn du kunne ta på og lukke øynene og ønske deg tre ting, og så skulle det gå oppfyllelse. Politiet svarte da at det er rart du spør om noe så rart, for det var veldig mye rart i forbindelse med denne brannen. Og vi fant ikke den steinen, den vet vi ikke om, men vi fant noe annet underlig. Ja, hva var det dere fant da, spurte jeg, og fikk da vite at det var et dyr som lå på kirketrappen. Jeg fikk ikke vite hvilket dyr og mer detaljer, men jeg tenkte i sånn offerbaner. Det resulterte i at jeg skrev en artikkel der jeg satte fokus nettopp på det. Kan brannen i Fantorstav kirke skyldes en offring, noe som satanister og andre står bak. Tønders teori ble kritisert, men det var enighet om at dyrefunnet som viste seg å være en hare, var mystisk. Saken forble langt på vei uløst ut året. Så skjedde det noe i januar 93, som betydde mye for utviklingen i saken. To journalistaspiranter gjorde et intervju i forbindelse med en platelansering for et fullstendig ukjent enmannsband. Intervjuet var amatørmessig og ble forkastet av Bergens Tidende, men Tønder bet seg merke i den siste setningen hvor det sto: og for øvrig har denne personen, eller hans miljø, satt fyr på 8 kirker og drept en homo på Lillehammer. Tønder fikk overtalt ungdommene til å ta seg med til den mystiske musikeren. Og da havner vi til slutt hjemme hos den merkeligste personen jeg til nå har truffet i mitt liv. Det var totalt mørkt i leiligheten, og vi traff en person med veldig langt mørkt hår, kledd i veldig mørke klær, med underlige symboler på. Leiligheten var preget av at her bodde det en person som ikke kunne karakterisere som vanlig. Dette fungerte i innledning på den måten at det var ungdommene som skulle snakke med han, og vi skulle bare være observatører. Men etter hvert tok jeg over og fotografen, og vi forklarte han at hvis din hensikt er, noe han hadde sagt, å få PR for din musikk, så må du forklare oss mye mer om disse kirkebrannene og dette drapet. Og vi må få anledning til å kontrollere de opplysningene du gir. Opp mot politietterforskning, eventuelle andre steder vi kan kontrollere at du snakker sant. Viser det seg at du snakker sant,
vil vi selvfølgelig kjøre intervjuet. Og du vil få maksimal uttelling på PR for musikken din, men den ikke vi interessert i nå. Musikeren fortalte at han var djeveldyrker og satanist. I tillegg fikk Tønder etter hvert mange detaljer om hvordan flere kirker skulle ha blitt påtent. Han ble også fortalt at djeveldyrkermiljøet sto bak et drap på Lillehammer. Om Fantoft-brannen fikk han vite at haren som var funnet hadde blitt halshugget på kirketrappen. Intervjuet skulle være anonymt, og Bergens Tidenes fotograf fikk ikke lov til å ta bilder. Men under påskudd om at de måtte ha bevis overfor redaktøren i Bergens Tidene, lot musikeren seg overtale. Jeg gjorde det klinket klart at jeg har ikke gjort noe av dette her. Og det er årsaken til at jeg kan gi det intervjuet, sa jeg til Tønder, at jeg har ikke gjort noe. Derfor er det ikke noe fare for meg å gi deg dette intervjuet. Og, men jeg brukte vi-form. For at det skulle bli litt mer sånn, det var jo veldig teatralsk, og jeg var jo 19 år gammel, og syntes dette var morsomt da. Og veldig sånn, og sto veldig under hele intervjuet, og veldig sånn fakta og sånn. For at du får gjøre mer, hva skulle du si, troverdig, eller mer vanvittig egentlig da. Provosere mest mulig, sant. En ung gutt, som vi etter hvert så på som mer og mer forskrudd, satt med flir om munnen og fortalte hvordan En homo på Lillehammer var brutalt stukket ned i OL-parken der. Og beskrev med seiersmil hvor herlig det var at en brandmann omkom da han prøvde å slukke kirkebrannen i Sarpsborg. Altså, dette gruoppvekkende gikk opp for oss at hvis det er sant, fy faen, hvor jævlig det er. Noen få dager senere begynte Tønder å sjekke detaljene han hadde fått. Han kontaktet rettsmedisinsk avdeling ved Haukeland sykehus, og fikk der opplysninger som ikke tidligere var kjent. Opplysninger som fikk det til å gå kaldt nedover ryggen. Haren som ble funnet ved Fantoft var halshugget. Jeg fikk også etter hvert bekreftet andre detaljer han ga fra politiet. Jeg måtte jo kontakte politiet i samråd med han og si: dette har han forklart, dette har han forklart, dette har han forklart. Denne personen som jeg ga kildevernet, som jeg ikke kunne fortelle hvem var. Vi tror at vi snakker med en som kjenner til brannene. Kan dere gi oss opplysninger, kjære politifolk? Og etter hvert fikk vi opplysninger som viste seg å stemme. Og jeg ringte tilbake til han som avtalt og sa: dette har jeg skrevet. Er du enig i dette? Det var halve artikkel. Han godkjente hvert ord, og sa det var helt flott. Og så la jeg på da, og på vei ut, og da kom politiet. Stormet inn da, 9 mann altså, i en liten leilighet. Stod ut og sild i tønneren. Da ringte tilbake senere på kvelden for å lese opp resten. Var fuglen fløyet, trodde jeg. Vi valgte å kjøre historien, fordi så mye stemte. Bergens Tidende i dag. En 18 år gammel gutt sier han sammen med en gjeng djeveldyrkere har stått bak. Her hjemme har Bergen politikammer pågrepet en 18 år gammel gutt, mistenkt for å ha påsatt eller medvirket til påsatt. I dag ble gutten varetektsfengslet i 4 uker med brev- og besøksforbud. Siktet. Han har tatt i avhør i går, og der gir han da en annen versjon og benekter dette, på tross av at han har stått frem i en avis i dag og gitt da en versjon hvor han har påtent dette. Alle stoler på journalister. Årsaken til det ble arrestert januar 1993 er helt klart at jeg ga et intervju til Tønder i BT. Og at han da helt innlysende har gått til politiet og gitt politiet min adresse, slik at de kunne arrestere meg. For deretter å trykke intervjuet uten at jeg kunne si noe imot det i BT dagen etterpå. Det var altså like trykken samme ettermiddag eller kveld som jeg ble arrestert. Ikke sant? Det er klinkende klart, altså. Jeg brøt overhovedet ikke kildevernet. Det vet både Vikernes og de som var involvert i dette. Det som skjedde, har jeg fått vite i ettertid, var at da jeg i samråd med Vikernes ringte rundt
til de forskjellige politienhetene for å sjekke opp detaljer han hadde gitt, begynte politiet å tenke som så, hva det som skjer? Hva det Bergens Tidende sitter på av opplysninger? Hvem denne personen de snakker om? Vi hadde registrert at denne personen var interessant i forbindelse med disse brandene, men vi hadde vel ikke da tilstrekkelig til å kunne gå til en pågripelse. Men så ble vi da underrettet umiddelbart før dette intervjuet gikk i trykken, og da gikk vi til pågripelse. Flere politifolk har innrømmet for meg, de så på dette som rett og slett pinlig hvis det var Bergens Tidende skulle gå ut og si: vi har snakket med han som tar ansvar for dette på vegne av et miljø, uten at politiet hadde et snøring i det hele tatt annet til hvem det var. Så de begynte på egen hånd å undersøke hvem kan dette være. Nei, altså det som vi da fikk vite var jo at denne personen hadde Tønder intervjuet, og vedkommende hadde da tilstått egentlig å ha stått bak disse brannene. Det fikk vi da vite at det ville komme i Bergens Tidende dagen etterpå. Men ble det behandlet som en anonym person? Var det... Nei, anonym og anonym. Det var jo Tønder som underrettet oss om dette. Og det synes jo vi egentlig var både naturlig og legalt. Det var jo en spesiell sak. Så. Slik ble alle kirkebrandsakene knyttet sammen til en mediesak og formet i massemedia under tittelen Satanistsaken. Bortimot alle landets aviser, radiokanaler og tv-stasjoner engasjerte seg i saken, og det ble skrevet om okkultisme, barneoffringer, om uoppklarte drap og forsvinninger, og om en skjult satanistisk konspirasjon. Og alt ble koblet til Vikernes, som satt fengslet i Bergen. Vikernes hadde et kallenavn han hadde adoptert fra Tolkiens bok Ringenes Herre. Han kalte seg Count Grishnak. Relativt arrogant navn da, det vil si at det setter meg over alle de andre menneskene. Gjør det. Bergens Tidende endret dette navnet, og i norsk språkdrakt ble Vikernes hetende Greven. Gjennom media ble navnet Greven kjent i hele Norge. Snart skrev alle landets aviser om Greven, og Greven var på radio og fjernsyn nesten hver dag. I løpet av få uker ble Greven ikke bare nasjonal kjendis, men også verdensberømt som satanist og kirkebrenner. Media satte inn store ressurser på å granske det de kalte for satanistmiljøet. Det de fant var et musikkmiljø, hvor det var vanlig å ha langt svart hår, og gå i svarte klær med nagler, og bruke fremmede symboler som kors snudd på hodet. Inspirasjonen til dette spesielle ytre kom blant annet fra bøker og tegneserier, skrekkfilmer og utenlandske heavy metal band som Bathory, Iron Maiden, Venom, Ozzy Osbourne og Kiss. Black metal-miljøet, eller satanistene, som media kalte dem, var egentlig ikke en nyhet. Bandet Mayhem startet allerede 6 år tidligere. De fant vel noe i musikken og musikkstilen som de ikke fant noen andre steder. I hvert fall var det tilfellet med meg selv. Jeg var på utkikk etter noe som var mer ekstremt enn det de fleste bandene på den tida kunne vise til. Fant ikke en dritt, dermed så startet jeg opp selv og begynte å spille trommer, og ble senere med i Mayhem. Vi fikk ut en skive til slutt da, i 1987. Selvfinansiert. Det var ingen som trodde noe på oss. Og vi syntes det i grunnen var greit. Jan Aksel, Øystein, Jørn og Svein Erik var dårlige artistnavn. De måtte finne noe mer slående. Og Hellhammer, Euronymous, Necrobutcher og Maniac ble de nye kallenavnene. I 1989 flyttet de sammen i et hus hvor de også hadde øvingslokale. Her ble fremtidens black metal-stil og image formet. Naboene var jo ikke spesielt begeistret for dette her, da. Det ble på folkemunne kalt Satans hus eller noe sånt tull. Men jeg mener det var så ille så folk, naboer etc. gikk ut i veigrøfta da vi kom og skulle på butikkene handle øl, hva som helst.
Så det fant vi ganske morsomt på den tiden da. Når jeg blir spurt om musikkstilen min og den vanlige mannen i gata, så pleier jeg å sammenligne det med opera. Opera noe man må trene seg opp til å høre på. Akkurat sånn det med oss, vår musikkstil også. Du må trene opp øret og høre etter de riktige tingene for å få en helhet i musikken. Ja, image i black metal veldig viktig. Det grunnen til at vi bruker image vel helst på å forsterke begrepene i tekster, i musikken. Gjerne på liveshow. Og vi gjør det helst for det skal virke mer skremmende, på en måte. Det blir akkurat et show. Når du kommer og ser black metal, så skal det ikke bare være, stå rett opp og ned og se snill og god ut. Det skal være litt skremmende at du får litt støkk i deg og se slags teater. En plateforretning i Oslo ble av pressen utpekt som satanistbule. Butikken hadde da vært i drift i et par år, og ble til daglig ledet av Øystein Aarseth, Euronymous fra Mayhem. Vi ville starte en butikk hvor vi hadde oversikten over hva som skulle selges, nemlig bare det mest ekstreme innen metall. Vi kalte butikken Helvete, rett og slett. Et navn som vi da syntes sto i stil til musikken som ble solgt der. Også på grunn av at det var jo selvfølgelig litt for å sjokkere også. Jeg mener, det var jo masse folk som var innom bare for de var nysgjerrige og skulle titte på hva vi hadde for dem. Helvete var et samlingssted for black metal-musikerne, og Aarseth ble en fremtredende person i miljøet. I tillegg til å drive butikken, startet Øystein Aarseth også et plateselskap som Mayhem ga ut platene sine på. 17-åringen Christian Vikernes hadde enmannsbandet Bursum, og var en av dem som kom i kontakt med Aarseth. Det var jo vanlig å gi ut plater av at du selger de ut, og det var jo like mange blader og plateselskap, så det var folk i miljøet nesten. Og det var helt vanlig da, at man går ut platen selv, for det var ikke noe kommersiell interesse for som musikk i det hele tatt. Og i stedet for å gjøre det, så tenkte jeg at jeg like godt kunne ringe til han og få han til ut, for de hadde et godt navn, de var kjent i utlandet, og hadde, trodde jeg, et godt distribusjonsnett. Dermed så sendte jeg en demokassetten, og fikk positiv tilbakemelding fra det. Tekstene i black metal dreide seg ofte om ting som var egnet til å sjokkere lærere og foreldre. Det ble sunget om død, ødeleggelse og vold. Innholdet var gjerne både anti-autoritært og anti-kristelig. Ungdomsopprøret utviklet seg etter hvert, og kanskje var det slik at når dødstekstene ikke sjokkerte foreldregenerasjonen, så måtte man gå hardere til verks. Flere i miljøet begynte å drive med hærverk, som å spraymale vegger og å ramponere gravstøtter. I 1992 ble det enda mer alvorlig. Noen begynte å brenne kirker. De som gjorde dette oppnådde en slags status i deler av miljøet, og av mange ble det oppfattet som noe positivt. Motivasjonen til å brenne ned Åsane kirke var jo at hele tiden skal Norge være moralsk. Den kristne moral i Norge skal alltid følges, regler, lover, alt skal være religiøst. Til mer du tenker på at Norge er kristen, til mer hater du det. Til mer skjønner det, går det opp for deg at Norge aldri skulle vært kristen. Og det er egentlig mitt poeng med at Åsane kirke ble brent. For å poengtere det. Det er egentlig en veldig symbolisk handling. Sånn som jeg ser det, så er jo det klart en slags hevnmotiv til stedet her, da, hvor kirken får smake sin egen medisin. Kirken har gått frem på en så forkastelig og feig og brutal måte i Norge, at det er helt utrolig. Og når de nå begynner å snakke om satanisme når noen brenner en kirke, så bør de heller gå i seg selv og huske på alle de gamle norske helligstedene de har brent, og som de har forseglet skjebnen til ved å bygge kirker oppe på ruiner av.
Årseth og Vikernes brukte kirkebrandene bevisst i markedsføringen av Bursum, men markedsføringen ga ikke de helt store resultatene, og det var derfor Vikernes bestemte seg for å skape blest om platen sin i Bergens Tidene. Det var mange i miljøet som syntes det var stort å få oppmerksomhet av media. Som følge av intervjuet ble de nå kalt for satanister, og det lå en slags anerkjennelse i dette. Endelig fikk de PR for musikken, og all PR var god PR. I intervju etter intervju fikk ungdommer helt ned i 13-årsalderen anledning til å si at de var troende satanister. Journalistene hadde lite kunnskap om satanisme og snakket derfor med kilder i kristne miljøer som skulle vite noe om temaet. I tillegg tok journalistene kontakt med personer som var interessert i det okkulte, og de som ble utpekt til satanismeeksperter var forfatteren Carl Milton Hartveit og den trommespillende sjamanen Arthur Sørensen. At disse unge menneskene som har gjort de tingene her, plutselig hadde oppdaget kraften i det de holdt på med, hadde sluttet med det. Det har ikke fortsatt. Satanisme er, vil jeg si som religionshistoriker, primært ett fenomen, nemlig den okkulte satanismen, som har knyttet til seg en del teorier fra eldre ritualmagi, og som er en religiøs nyvinning på slutten av 60-tallet, og som delvis blomster opp i 70-tallet og 80-tallet. Come forth. Det er vel egentlig ingen innenfor en norsk black metal-miljø som egentlig er satanister. Men det er morsomt å si det for å sjokkere i avisen. Og det er vel i grunn det som har nært opp under at black metal, folk som spiller black metal, er satanister. Mitt inntrykk er at det kan man knapt si om noen av dem. Noen få av dem kanskje i en sånn forstand at man spiller opp om det image, at man gjør et forsøk på å konstruere det selvbildet også overfor seg selv til en viss grad. Men når det gjelder den hoveddelen av det som har med black metal-miljøet, så er mitt klare inntrykk at det er ikke satanisme, ikke engang i den forstand at jeg vil kalle det en ungdomssatanisme uten anførselstegn. I journalistenes etterforskning av satanisme kom det også fram historier om at ritualdrap, sexovergrep og pedofili foregikk i satanistmiljøer. I tillegg til sjamaner og prester ble også psykiatriske pasienter intervjuet. Denne kvinnen har en utrolig grotesk historie å fortelle. Hun hevder at barnet hun bar som 15-åring ble offret til Satan. Fagfolk, psykiater og andre som kjenner henne tror hun snakker sant. Du kom inn der og de sette i gang fødselen, og du fødte dette barnet. Hva skjedde etterpå? Når de da tok de det og la de opp i den skålen, og så tok de det og delte det. Og de fortalte meg hele tiden at jeg var en heldig som skulle få lov til å gjøre dette. Ingen i black metal-miljøet kjente seg igjen i pressens beskrivelser av satanisme. Da de ble knyttet til pedofili og ritualdrap, syntes de at media var på villspor. I tillegg var noen redde for at de kriminelle handlingene som de faktisk sto bak, nå ville bli avslørt som følge av mediefokuseringen. Det at Kristian gikk til BT og stod frem om alle sakene som skjedde i Bergen siste halvåret, de konsekvensene ble ganske sterke for oss andre. Vi visste jo ingenting om at han skulle stå frem i det hele tatt. Det hadde han aldri sagt noe om. Så vi ble jævlig forbannet. Spesielt jeg ble steg forbannet for at han kunne gjøre noe sånt. Liksom. En av black metal-musikerne var den som hadde drept Magne Andreasen på Lillehammer. Saken som i pressen ble kalt homsedrapet i OL-parken. Drapet var ifølge den som gjorde det en impulshandling som ikke hadde noe med miljøet å gjøre. At han hadde gjort det var likevel kjent i miljøet, og derfor var medieoppmerksomheten som kom i kjølvannet av intervjuet i Bergens Tidende svært ubehagelig. Vikernes ble etter hvert en upopulær person.
Husker på det at for de fleste I det miljøet så var det musikk som betydde noe. De var ikke interessert I å stå frem som noe, noen som mente noe, som noen som hadde bestemte meninger. De var ikke interessert I å stå for det de sa. Og da de kunne ikke de... Det jeg gjorde ved å gi det intervjuet var jo å stille det I den posisjonen at enten så slutter dere å ha dette imaget, eller så står dere for det. Ikke sant? For ellers så blir dere latterliggjort. Så ikke dere står for det, så blir dere ledd av. Den situasjonen likte ikke folk. Da blir de tvunget til å ta standpunkt. Da, og selvfølgelig skyldte de med det, det var jo jeg som fikk til den situasjonen også, ikke sant, så ble de sur på meg da. Eksempelvis jo Årseth, som ble veldig sur på meg, ikke av mange grunner, fordi at han hadde hele tiden vært midtpunkt I miljøet, at det var han alle hadde noe med å gjøre, at det var han som var autoriteten. Men, og nå var det da en annen som fikk oppmerksomhet enn han, og det likte han ikke. Det var det ene, det andre var at han ble presset av foreldrene til å stenge butikken. Og han, 24 år gammel på det tidspunktet, stengte butikken. Altså, kunden strømmet ikke på til en forandring. Det var jo helt ikke underskudd hele veien før. Så endelig strømmet de kunder på, og da stengte han butikken, fordi mamma og pappa likte det ikke, ikke sant? Likte ikke oppmerksomheten. De foretar arrestasjoner, avhør og pågripelser I hytt og pine. I Bergen så etter sigende pågriper de folk på gata hvis de har langt hår og spør dem ut om de driver med ritualer. Og det har til og med gått så langt at de har pågrepet fetteren til en dame som kjenner som tilfeldigvis kjenner greven så vidt for å spørre han om hun driver med ritualer. Og da pågrep de han midt I en skoletime. Det helt vilt. Seks uker etter at helvete ble stengt, slapp Vikernes ut av fengsel. Politiet hadde ikke klart å føre bevis for at han sto bak brannene. De fortsatte likevel etterforskningen av black metal-miljøet og opprettet kirkebranngruppen ved Oslo politikammer. Motsetningsforholdet mellom Vikernes og black metal-miljøet ble stadig sterkere utover sommeren 93. Et slags hatforhold utviklet seg mellom Årseth og Vikernes, og rykter om drapstrusler florerte. Dette var ren rutine I black metal-miljøet, og svært få tok det seriøst. Men så en dag I august ble det alvor av truslene. Vikernes dro fra Bergen til Oslo, sammen med en av gitaristene I Årseths band, Mayhem. Og ja, vi kom frem til Oslo, og jeg gikk ned og ringte på ytterdøren. Det var han bodde I en blokk, han bodde vel I 4. eller 5. etasje, det var sånn... calling-anlegg, så jeg ringte på. Det vekket han, det var klokken 3 på natten når vi kom frem I Oslo. Og han spurte, han ville ikke helt åpne opp der, for det var så sent. Så jeg var litt sint da, fremdeles, og sa at jo da, jeg har med kontraktene, liksom, kom igjen, lukk opp. Så gjorde han det da. Og så gikk jeg opp der, han ble igjen nede for å røyke. Jeg vil ikke lov til å røyke I Åsnes sin leilighet, så han røykte, ble igjen ute for å røyke. Jeg kom opp, så sto han fremdeles I gangen, rett foran calling, og så veldig merkelig ut, altså. Nervøs. Den 25 år gamle Øystein Årseth ble funnet knivdrept på Tøyen I Oslo ved 5-tiden I dag. Øystein Årseth ble funnet I en blodpøl med flere dype knivstikk I kroppen. En nabo fant han I trappeoppgangen mellom 1. og 2. etasje I blokken der han bodde på Tøyen I Oslo. Trolig ble den tidligere innehaveren av den satanistpregede plateforretningen Helvete drept ved 3-tiden I natt. Politiet har ingen konkrete mistenkte og står foreløpig uten spor etter den eller de som knivdrepte 25-åringen. Vi visste jo ikke hvem som sto bak. Så tiden etterpå ble preget av usikkerhet. Man bærte selvfølgelig alltid med seg våpen dit man skulle. Avisen skrev noe sånt som at politiet etterforsker nå 3 ungdommer I satanistmiljøet I Bergen, og det de har å forklare lite troverdig. Så da kom jo nøyan krypende ganske godt oppover ryggmargen. Jeg så I så fall snut over alt hvor jeg bevegde meg. Etterforskerne var
en gang og besøkte oss I leiligheten der vi bodde, og jeg sikker på at han plantet masse bøgger der. Etter hvert så ble det bare verre og verre. Vi ble innkalt I lengre og lengre avhør, og ting begynte å sprekke opp litt sånn. Hva skjedde? Jeg sprakk. Bergen klokken 18 I kveld. Greven blir kjørt ut fra politikammeret. Han vil ikke bli gjenkjent og dekker seg bak en t-skjorte. Greven skal føres til Oslo for å møte I forhørsretten I morgen. Under etterforskningen av drapet prøvde politiet også å oppklare de andre kriminelle forholdene som miljøet stod bak. Vi merket ganske fort at Viknes hadde en veldig sterk posisjon I miljøet. De andre fryktet ham. De var redde for hva som kunne skje hvis de fortalte hva som hadde skjedd og hvilken rolle Viknes hadde I det hele. Situasjonen endret seg da politiet gikk ut med tekniske bevis som fjernet all tvil om at Viknes var drapsmannen. Det som nytt I den saken, det at vi har funnet Vikernes' fingeravtrykk I blod på rekkverket I trappa utenfor leiligheten hvor Aarseth ble drept. Etter hvert som vi fant stadig nye tekniske bevis som knyttet Viknes til særlig drapet på Aarseth, så ble de tryggere, og det gjorde at de åpnet seg mer for oss. Og på den måten så ikke bare la de sin egen hode på blokka, men også Viknes sitt. Det var et ganske lite miljø, bestående av ganske unge personer, usikre personer, litt barnslige, mange var faktisk veldig redde, og de følte en veldig stor lettelse for å kunne prate om ting de hadde vært med på. Og når første boblen sprakk, så satt de timesvis sammenhengende og fortalte om miljøet, om de straffbare handlingene som var begått, hvem som hadde vært med på hva, og så videre. En 20 år gammel mann fra Lillehammer pågrepet og siktet for drapet på Magne Andreassen den 24. August I fjor. 20-åringen skal ha tilknytning til satanistmiljøet. Avsløringen av de som sto bak kirkebranner og drapet på Lillehammer ga journalistene mer material å spekulere I, og satanistsaken ble daglig omtalt I media. Men politiet advarte mot å kalle miljøet satanistisk. Leif Alier, som var leder for etterforskningen av både drapet på Øystein Aarseth og senere også leder for drapet på etterforskningen av Magne Andreassen og kirkebrandene, han gikk ut og sa at herregud, dere kaller det satanistmiljø, men vi har ikke kommet bort til den eneste satanist. Vi har ikke vært bort til det eneste satanistiske ritualet. Den som vet om det satanistiske ritualet, vær så snill og si fra, så vi kan gå til å sjekke det. Så de prøvde å tone dette ned. Jeg tror det var viktig for politiet å dempe noe av det satanistjaget som vi følte mediet hauset opp. Vi så ganske fort at miljøet var lite, og det var også ganske sårbart. For miljøet var det derimot viktig å stå frem som sterkt og stort. Og jo mer dette ble hauset opp og skrevet om, jo større var sjansen for at miljøet skulle få større tilslutning. Advarselen fra politiet ble ikke tatt til etterretning, og I Bergen var kriminaljournalist Tønder på sporet av noe som kunne bevise at det hadde foregått satanistiske ritualer I miljøet. Han hadde fått tips om at mystiske hendelser hadde funnet sted I noen klosterruiner utenfor Bergen. Det riktig at vi I sin tid, I forbindelse med vår etterforskning rundt dette, fikk vite at Viknes og en del andre I hans miljø hadde en katakombe under ruinene etter Lysekloster I Os kommune utenfor Bergen. En ungdom som hadde tilhørt kretsen rundt Viknes litt perifert,
sa til oss at han visste om en vei inn under denne katakomben. Den 8. september 1993 ble Kilden overtalt til å la seg avhøre av politiet, og denne kvelden tok Bergens Tidende både Kilden og politiet med seg til Lyse Kloster for å finne det hemmelige rommet. Ungdommen klarte ikke å finne inngangen, måtte ringe til en kamerat for å få hjelp. Etter å ha saumfart et nærliggende jorde og en bekk, fant de en åpning som skulle være inngangen til hulen. Politiet ålte seg inn en trang kanal fylt av vann og gjørme, men de fant ingen hule og ingen spor som kunne bekrefte Kildens påstander. Likevel trykket Bergens Tidende en slående forside denne natten. Artikkelen fortalte at det var en satanisthule på Lyse Kloster. Det ble slått fast at det hadde foregått demonseanser der, og at katakomben kunne skjule opp til 400 stjålne AG-3-gevær. Det var fullstendig bom, men jeg tror faktisk det var den eneste bommen vi gjorde i vår etterforskning av alt rundt Vikernes. Og det var pinlig når det viste seg ikke være noe. Dagen etter gravde politiet seg inn i kanalen med gravemaskin og fikk undersøkt den skikkelig. Det viste seg at det var en dreneringskanal som ikke inneholdt annet enn gjørme og jordrotter. I stedet for å informere leserne om at det ikke fantes en satanisthule, skrev Bergens Tidende videre innenfor sin virkelighet. Når det gjaldt denne episoden med Lyse Kloster, så var vel det en medvirkende årsak til at en del av media i hvert fall dempet seg noe i etterkant. Og det gjorde det selvfølgelig noe lettere for oss å kunne arbeide uforstyrret videre. I månedene etter at Vikernes ble fengslet for drapet, ble han til stadighet omtalt i media. Han mistet tydeligvis ikke nyhetsinteressen. Gjennom den stadige fokuseringen ble Bursum markedsført langt utover Norges grenser. And tonight something very special. We're playing you the brand new epic video from the king of the Norwegian black metal scene, Bursum. Det var kaotiske tilstander da rettssaken mot Vikernes og den medtiltalte startet i Oslo tinghus den 2. mai 1994. To år var gått siden kirkene begynte å brenne, og først nå nådde satanistsaken sitt dramaturgiske høydepunkt. Både norske og internasjonale medier viste en betydelig interesse for saken. Altså, da rettssaken startet, så var det jo helt åpenbart at den kom til å få en ganske betydelig oppmerksomhet. I tillegg så var det alle disse elementene som lå kom i tillegg til drapsaken. Dette miljøet som hadde sjokkert Norge, som hadde tatt Norge fullstendig på senga. Det skulle brettes ut i all sin helhet. Og derfor så satte vi ganske store ressurser på det, i tillegg til tegner som vi vanligvis har. Vi var også mye fotograf til stede. I tillegg så var vi to mann til å dekke selve saken, en kommentator, Mikael Grunnsbang, og jeg som refererte fra selve forhandlingen. Og det er uvanlig at vi kjører såpass store ressurser inn på en slik sak. Det kan lett oppfattes som en utnytting av en drapstiltalt at han blir fokusert mye rundt. Men glem ikke noe her, og det er det at han elsket å komme i avisene. På TV, radio og så videre. Han ville det. Han drev en sånn PR-virksomhet som var helt utrolig. Da burde pressen la varsellampene blinke. I stedet for å ta varslene på alvor, fortsatte mange journalister sitt satanistjag. Det tragiske drapet og de andre kriminelle forholdene knyttet til Vikernes og black metal-miljøet fikk dermed en sterkt overdramatisert vinkling i media. I
greia med rettssaken var jo at det handlet jo bare om greven, liksom. Det var et par dager der jeg ble nevnt, og så ble hele sirkuset ble jo i tre uker for meg. Det var helt rått. Bildet av greven var av en uhyre intelligent kar. Han ga også absolutt et uttrykk av å være en karismatisk person, altså en betydelig utstråling. Hvilket også fikk en del snedige utfall, som irriterte blant annet førstelagmann Agnes Nygaard Haug, som administrerte saken, med altså, småjenter som satt bak på tilhørerbenken, likebleke ansikt og med ransvart hår og svart sminke, som da kunne bryte sammen ved å si at han så på meg, liksom. Det hadde nærmest karakteret sånn om popstjernedyrking, og det sa kanskje også mye om hans posisjon i miljøet. Enkelte medier gjorde bevisst han til en guru, tror jeg. De burde i hvert fall være klar over at han kunne bli det med måten de skrev om han på. Han fikk PR, for uansett hva han gjorde, han nøt PR-en. Den såkalla greven tilstod i Eidsivating langmannsrett i dag at han drap Øystein Aarseth natt til 10. august i fjor. Varg Vikernes, født 11.2.73. Dømmes til en straff av fengsel i 21.21 år. Vikernes ble dømt for overlagt drap. I tillegg ble han dømt for å ha tent på Holmenkollen kapell i Oslo, Skjold kirke i Rogaland, Åsane kirke i Bergen, og for forsøk på ildspåsettelse av Storetveit kirkes klokketårn i Bergen. In Norway, there's been a string of church burnings and murders. Who or what is to blame? The answer may shock you. Kristak stabbed to death his rival muso, Austin Arseth, by inflicting 25 wounds. The late Arseth played with his own metal band, Mayhem. 97 to 99 FM. Church burning and devil worship, all performed in the name of black metal in Norway. Its satanic message has been taken to an extreme, and one of the movement's biggest names has been jailed for 21 years for the murder of a rival musician and for burning down three churches. Count Grishnak says he is planning to appeal his sentence, but as the band Burzum, he's also just about to launch another record. The title of his new LP is, wait for it, Philosophy, and the album will be released on London's Misanthropy Records. Mesteparten av de kriminelle forhold som var begått i black metal-miljøet var oppklart, og da Vikernes fikk dommen, regnet man med at det skulle være slutt på kirkebrandene i Norge. Jeg tror ikke de fleste trodde at den strenge reaksjonen som samfunnet viste, Vikernes ble dømt til 21 år, og det er jo det strengeste man kan få i Norge, at det skulle være avskrekkende nok til at noen torte rett og slett å fortsette med det her. Men det var det helt åpenbart en del som torte. Etter rettssaken brant det flere kirker enn noensinne. I løpet av 5 uker etter dommen ble 7 kirker påtent. Den allmennpreventive virkning uteble fordi media hadde markedsført de antikirkelige ideene til black metal-miljøet. Markedsføringen var effektiv, fordi satanistsaken helt fra begynnelsen ble dramatisert og presentert på en måte som var spennende for publikum. Dette førte med seg at mange ungdommer strømmet til det lille black metal-miljøet. En del av den effekten å konstruere et bilde kan være med på å forklare omfanget av kirkebrandene. At det er en copycat-virksomhet. At oppslagene rundt at satanister i Norge brenner kirker kan ha vært med på å føre til at noen, spesielt påvirkelige ungdommer i enkelte miljøer, gikk ut og prøvde å brenne kirker for å være som varg. Vi innså jo at han ble gjort til en guru for mange ungdommer. Og etter hvert så ble det bestemt, blant annet i Bergenstiden, at vi skulle være forsiktige med å kjøre bilder av han, vi skulle være forsiktige med å kalle han for greven. Det ble til og med vedtatt at vi skulle ikke kalle han for greven. Vi tonet ned
fordi at vi var så klar over at dette kunne føre galt av sted, at andre gjorde det samme, fordi dette var tøft. Og dessverre, det skjedde jo. Jeg fulgte opp flere år senere en kvinne i Oslo, i hvert fall på Østlandet, som i Drøbak ble dømt for kirkebranner. Og hun beskrev at hun hadde blitt engasjert, opptatt av dette, for hun ble så fascinert av greven. Hun skrev særoppgaver om greven på skolen og komme inn i dette miljøet. Hun nektet for kirkebranner, men ble døpt. I England var det unge gutter som raserte kirker fordi at de hadde lyttet til Bursum-musikken til Vikernes, ble det hevdet. En fortvilet mor, Veronica Timms, fikk saken opp i parlamentet og ville ha forbudt norsk black metal-musikk. Hva var dette for noe? Det var helt sprøtt. I Tyskland ble en ung gutt drept av såkalte satanister. Han ble pint i hjel. De som utførte dette var tilhengere av bergensk black metal musikk. Greven var deres guru. Well, when black metal first started off, Venom invented the whole genre. They had an album called Black Metal in 1982. That was the beginning of the whole thing. And I think for the first four or five years, six, 7 years even of the genre, it was very much British and German and American led. In the late 80s, early 90s, suddenly Scandinavia exploded with bands of that particular ilk. And I think what happened at the beginning of the 90s is that the Scandinavians not only started to bring out their own bands, however, they also started to invent certain styles of music to incorporate other different areas of music because of the background of the musicians that the British, American and German bands would not have even dreamt of incorporating because of where they came from. So I think in a way, black metal was born or reborn, if you want, in the early 90s through Scandinavia. In particular Norway, and I would say that black metal as we know it in 1998 owes more to Norway and to Scandinavia than any other particular country. The media in Norway has helped the scene very much, yes, I think so, because they promoted it so much, and so other countries heard about it, such as England, and England caught up on it through the metal magazines like Kerrang. They wrote a lot about it right from the beginning, and they created such a hype for this music, and this is why it became really big, you know. If nobody would have said anything about it, nobody would have heard about a bunch of Norwegian bands, and, you know, that whole explosion probably wouldn't have happened at all. So yes, I think the Norwegian tabloids, we owe them a lot, yes. Media ønsket å advare mot black metal-miljøet, men nå de norske black metal-musikerne stjerner i utlandet. Og de har kommet så langt med god hjelp fra sensasjonshungrige journalister. Black metal i Norge veldig lite. Og black metal i utlandet ekstremt stor, altså for eksempel Hades som vi var og spilte i Rapportene i fjor høst. Spilte vi i Mexico City i USA, og der var det helt utrolig. De følte etter oss på supermarkedet og skrev We Love You på bilen på plakater, og de var helt vilde. Men det er veldig fint å komme tilbake til Bergen og slappe av litt opp. Der du ikke blir egentlig brydd om på folk, tror jeg ikke. Og det er kanskje like rett at det er sånn. Før 1992 brant det i gjennomsnitt én norsk kirke i året. I årene 1992 til 1996 ble hele 50 kirker forsøkt påtent. Det var et ungdomsopprør som gikk alt for langt, der store medieoppslag fortonet seg som en premiering. I dag er satanistsaken mindre aktuell i norske media. Men tilsvarende saker ruller videre i andre land. Russland det siste eksempelet, med en serie kirkebranner i 1998. Russiske ungdommer sier selv at inspirasjonskilden norske black metal-musikere. I norske media det nå andre miljøer og tema som i søkelyset. For eksempel innvandrerungdom og vold.
eller miljøet til den nye omtalte nynazisten Varg Vikernes.